og spørs hvor grei han med oss, for egentlig nå har du brytet cella, da vi ute på tappa. Og da kan du riske litt tidsstraff. Kan ha at nå litt dårlig. Ja, vi får se da. Ja da, 120, lite krøn, 4 høyre, 120. Mm. Så hele det første startpartiet kan du egentlig gi ganske mye gass. Egentlig. Egentlig. Jeg tror vi står litt nå sånn til at det kanskje ikke havner nede der. Ja, nei, altså bare du holder linja rett frem nå. Mm. Og så er det bare å gi gass til vi er langt ut i andre. Jeg har noen hunger. Jeg vil straks klare. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Kjør. Start 120. Lite krøn til 4 høyre 120. Hem høyre 60. Hem høyre 140. Gi gass, gi gass. Det går ikke bedre. Nei, men da er det bedre å gire. Nei. Nei, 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 samme det. Det er bedre å gire for ikke tunen, altså. Fire venstre. 120. Fire høyre. 50. Kort fem høyre. 60. Fire venstre, 50. Fire venstre, 50. Løft 80. Lite krøn, 5 høyre 60. 5 høyre 60. 6 venstre. Krøn, 2 krøn mener jeg. Ned 80. Og 6 høyre 130. 6 høyre igjen er slettet. Og så begynner knote. 2 venstre. Hold inner. Ned i fart. 2 høyre. Og en venstre i veidele. Satan. Bomma du veldig. En venstre i veidele. 2 høyre. 200. 3 høyre holdinner. 3 høyre holdinner. Lite krøt i 3 venstre. 3 venstre umiddelbart. 100. 6 høyre. 40. 5 venstre 50. 5 venstre 50. Varning, stort grønn, ned 4 øre. Her må du ned i fart. Husk på denne, ikke kutt her. 4 høyre. Kort 4 høyre, men jeg. 1 venstre. 1 venstre. Vi tar den, vi tar den, vi tar den. Der ja, nydelig. 3 høyre. 110. 3 venstre opp, hold inn over stort grønn. 40, 5 venstre. 5 venstre. 60, lite krøn, 30, 2 høyre. 2 høyre. Kort, 4 høyre, rundball. 30, kort, 4 venstre, ny rundball. 40, lite krøn i 2 venstre, hold inn, 2 venstre. 60, 5 høyre, 60, 6 venstre, 50, 6 høyre, ny på 5, 200, 6 venstre, 150, 6 høyre 60 og 4 høyre 50. 4 høyre her borte. 6 venstre 60, 5 høyre, ny på 4. 80, 6 venstre, hold inner over krøn, 5, ny på 5. 6 venstre, hold inner over krøn. 200. Kort 5 venstre og 1 høyre i veidele. 1 høyre i veidele.
sving venstre først, og så nå. Ja, det gikk. 100, 6 venstre. 80, 6 venstre. 30, 2 høyre, 60. 2 høyre, 60. 6 høyre halvdagen. 6 høyre halvdagen nå. 80, 6 venstre, 50. Kommer nå. Ned i 6 venstre, 40. Nå vi nedover bakke. Ned, og så 40, og så 5 venstre. 5 venstre. Kort 6 høyre. 6 venstre og krøn, 80. 4 venstre. Da må du ned i fart med 4 venstre. Krøn, ned 50, 4 venstre 40, og har vi for høy fart, synes jeg, for det kommer en 3 venstre hvert øyeblikk, 3 høyre med ned, sorry, det her, og så 4 venstre 60, krøn, 4 høyre, hold inner over lite krøn, til 3 venstre, 3 venstre, 30, 2 venstre over mål, husk på 2 venstre, 2 venstre, 2 venstre, og da er vi faktisk i mål på etappa. Bra jobba. Kjempebra kjørt. Nå må vi bare satse på at bilen holder, så vi kommer oss inn til målrampa. For det her begynner å lukte litt vondt. Det lukter ikke godt her. Nei. Fy faen.